Tora, er det der? Oh. Ja, hei! Du kan passe på den her for meg. Vær snill. Du må ta den. Du må gjemme den med en gang. Du må gjemme den med en gang. Bare gjemme den i vesken min. Så kunne du sagt hvor nærmeste togstasjonen var? Ja, det er opp til høyre. Ha det, vi ses. Hei du! Sivilpoliti. Har du sett en mann i beige jakke som løp forbi her? Ja, han løp opp til venstre. Takk skal du ha. Kjære, du er hjemme tidlig. Hils på kusinen. Ja, dere må hilse. Anna. Victoria. Ja, hvilken slektsside er du på da? Hun er på farsiden. Ja, så ja. Visste du at du hadde en kusine som het Anna på farsiden? Nei, jeg må ha glemt å nevne det. Ja. Det er sikkert du visst. Mer vin, jenter? Nei, jeg tror jeg tar meg en tur på toalettet, hvis det ikke er til bry. Er det en mulighet? Jeg dreper dem begge.